President, det godt vi igjen har en sak i Stortinget der det er et klart ønske om å hjelpe barna våre til en bedre fremtid som er intensjonen. Det setter jeg pris på. Saken i dag handler om mange enkeltting, relativt små, kanskje litt tekniske, men de er ikke mindre verdifulle og viktige av den grunn, og de hjelper mange barns hverdag. Også mitt innlegg vil gå på den delen av saken som har fått mest oppmerksomhet, nemlig leksehjelp. Debatten gjelder ikke om vi skal ha leksehjelp, men hvordan det skal innrettes. Og hovedårsaken til debatten er nok lovpåleggelsen. Det virker som om det er et sterkt behov for regjeringen å vise til noe konkret de har gjort, og da er jo lovpålagte ting lett å dokumentere. Men fungerer det? Styrker det elevene? Eller flytter vi ressurser som en kunne brukt langt mer målrettet og sosialt utjevnende på andre tiltak i skolen? I den ressurskamp skolen står i de fleste kommuner, har ressursspørsmålene etter min mening fått en slett behandling. For det første gjelder det spørsmålet om skoleskyss, som er tatt opp i mange av høringene. Likevel leser vi i proposisjonen at dette ikke er noe problem, for det utløser ingen skyssplikt. Nei, det er formelt riktig. Men barna som har behov for skoleskyss må jo komme seg hjem. Ellers er det ikke et reelt tilbud til de. For å kunne tenke at dette ikke utløser en problemstilling som koster penger, må en enten være ufattelig navlebeskuende i forhold til egne forslag, eller superurban med null forståelse for hverdagen i de fleste deler av landet. Dette er en problemstilling. Argumentet om at dette skal være hver kommune løse hvor og når de vil, holdes sterkt fram. Likevel, når det i et svakt øyeblikk innrømmes at skyss likevel kan bli en kostnad, pekes det på at gjennom å benytte leksehjelp vil SFO spare penger som kan brukes til skyss. Ja vel? Er det de elevene som er på SFO som skal ha leksehjelpen? Skal det skje samtidig med SFO? Og hva sparer SFO på om noen av barna driver med leksehjelp deler av tiden? Jeg kan ikke se at det frigjøres et øre her. Og til sist, leksehjelpen skal etter regjeringens innstilling ikke gjennomføres av de best kvalifiserte, nemlig pedagogene. Jo, skolene kan gjøre det. Jeg har snakket med noen rektorer, og de svarer alle sammen at jo, dette er et spennende tiltak, dette skal vi gjennomføre, vi setter inn pedagoger. Ja, hvordan løser dere det? Nei, vi må ta ressurser fra den øvrige undervisningen. Høyre vil heller sette ressursene inn i skoletimene i stedet for å ta disse ressursene ut av skoletiden og over til fritiden, så vil vi sette det inn på kvalitet i undervisningen, sånn at alle elevene får god hjelp.